Mål ut og marker den flaten som skal stenlegges. For å gi støtte til de steinene som havner langs belegningens langsider, utvider du bærelaget tilsvarende med en steinrad på hver side. Spenn snorene langs ytterkantene på flatens slutthøyde. Belegningsstein bør ha en helling på minst 2 cm per meter. For å få plass til et drenerende bærelag skal du grave ut ca. 35 cm under snorens nivå, dersom du skal anlegge en garasjeinnkjørsel. Dersom du ikke belaster belegningen med bil, holder det med ca. 25 cm. Det kan kreves at man graver dypere, dersom marken består av matjord, leire eller annet materiale med dårlig drenering. Kabler for elektrisitet og telefoni ligger vanligvis på 40-70 cm dybde. Vann og avløp ligger ofte på 70-140 cm dybde. Legg ut fiberduk i bunnen av utgravingen. Det skiller bærelaget av pukkstein fra marken som ligger rundt. Bruk grus som har en kornstørrelse på mellom 0-18 mm ved normal belastning. Pukk med kornstørrelse fra 0-35 mm brukes ved høyere belastning. Pakk bærelaget godt med en hoppetusse. Det skal bli en jevn flate, 3 cm under det nivået man skal legge stenen på. Bærelaget skal ha samme type helling som den ferdige belegningen. Legg ut et 3 cm jevntykt lag med settesand med kornstørrelse 0-4 mm, såkalt steinmel. Pakk flaten en gang med en hoppetusse. Plasser ut 2-3 meter lange lirer av jernrør eller trelekt med ca. 2 meters mellomrom. Juster dem til rett høydenivå og helling. Trekk av overflødig steinmel med et rett bord. Og ta bort lirene og fyll igjen sporene. Betongstein varierer noe i farve og overflateskikt. Bland derfor løpende fra flere paller hvis du legger en større flate. Ta steinen ovenfra og ned i pallen. Det gjør at du får en naturlig farvevariasjon i den ferdige belegningen. Bruk en målestokk for å få ca. 3 mm fugebredde mellom alle steiner. Fugesand gjør at steinene ikke ligger tett i tett og skader hverandre ved bevegelser i marken eller trykk ovenfra. Fugen bidrar også til at trykkbelastning fordeles jevnere, og det øker hele belegningens bæreevne og stabilitet. Betongstein kan legges i mange forskjellige mønsterbilder. Halvsteinsforband er et av de vanligste. Det er dessuten lettest å legge. Kombiner ulike farver på steinen for å skape liv og et personlig uttrykk på en enkel måte. Legg hele steinen i alle skift før du begynner å kappe for tilpasning mot sidelinje, mønsterbilder eller ramme. Sag steinene med vinkelsliper og kappskive for stein og betong, eller klipp dem med en steinsaks. Kappet stein skal alltid være større enn en tredjedel av det opprinnelige målet. Små biter overfører belastning dårligere. Derfor bør kappet stein alltid ligge an mot hel stein. Det blir som oftest penere å justere bredden på belegningen enn å kappe flere stein. En ramme kan heve helhetsinntrykket på belegningen. Ram inn med stein i samme eller en annen farve rundt den belagte flaten. Du kan også bruke en kraftigere stein for å få en tydeligere kantmarkering.
Legg ut fugesand og fei den over hele flaten for å fylle alle fuger. La det ligge igjen et tynt lag med sand på beleggningen i 1 til 2 uker. En del sand kommer til å bli presset ned i fugene når flaten benyttes, og det gir beleggningen ytterligere stabilitet. Kompletter årlig med mer sand på samme måte for å sikre en lang levetid på beleggningen. Fylte fuger gir dessuten mindre ugress.